Og hør, du må forstå. Eneste grunn til jeg ville lage de giftene, var rett og slett sånn at jeg kunne bruke dem. Trodde aldri de skulle bli så svære som de ble. Forrige gang jeg var der, så snakket de om gifs. Og så tenkte jeg, gifs? Hva er gifs? De skulle liksom prøve å få til å lage gifs, men de slet med å gjøre det og alt mulig rart. Så da tenkte jeg, greit, de sliter. Det er gamle mennesker, de vet sikkert, de klarer seg vidt PC-en. Jeg var ganske dømmende, jeg skal ikke lyve. Så jeg tenkte, vet du hva, la meg gå og gjøre det selv, la meg vise dem. Jeg går hjem, jeg prøver å lage det, det er umulig. Det tok meg 100 år, så finner jeg ut. Ok, greit, jeg klarer å lage gifs, men gifs er enkelt, ikke sant? Gifs er ikke noe. Men gifs er enkelt, ikke sant? Gifs er ikke noe. Men gifs er enkelt, ikke sant? Gifs er ikke noe. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Det som er vanskelig er stickers, og det er stickers som er kult. Vet du hva stickers er? Stickers er det her. Det er alle de her. Det er stickers. Så det er de som er vanskelig å lage, så jeg tenkte greit, vet du hva? La meg lage stickers. Jeg går ned på nettet, jeg søker alt mulig rart. Ingen på internett visste det så ut som. Eller la meg bare prøve å finne ut hvordan man skal gjøre det, så tenkte jeg sikkert, man må ha green screen. Jeg kjøpte en sånn 9 meter areal green screen. Jeg putter det på veggen. 3 midt på natta, jeg prøver å spille inn green screen sånn at det skal bli perfekt. Sånn at jeg kan slette green screen eller noe. Etterpå, jeg var så gjerrig med en gang jeg var ferdig med den, jeg returnerte den. Så etter jeg returnerte den, så var det på tide å gjøre faktisk arbeidet. Og heldigvis så gjorde jeg det bra nok til at redigeringen var enkelt etter hvert. Men basically, jeg trodde at det er veldig mye teknisk som skjer nå, men jeg trodde jeg kunne gå inn der, fjerne green screen effekten og bruke sånn key loop. Så bare går jeg over den minste YouTube-kanalen jeg har sett. Nå, han er litt større enn min, så det går greit, men han var basically 300 subs eller noe, ikke sant? Og så ser jeg han poste how to put your gifs on, nice stickers on Instagram and YouTube. Jeg kan vise deg linket til han. Men basically det han gjorde var at han tok videoen hans, han puttet den på Premiere Pro, redigerte den der, klippet hva enn du skulle gjøre, puttet den på After Effects, der hvor han faktisk gjorde den green screen greia og alt mulig rart. Så jeg hadde riktig om green screen forresten. Så putter han, når han var ferdig med After Effects og gjorde det han skulle gjøre, så tar han med videoen, putter videoen på Photoshop. Ja, man kan putte video på Photoshop. Lager en video Infinity Loop. Putter den og lager en GIF. Putter den GIFen, laster den opp på Giphy. Blir en partner hos Giphy, og voilà. Du ser noen gjøre noe, greit. Du ser noen gjøre ABC, ikke sant? Du tenker, greit, la meg gjøre ABC. Men AB går, det går fra å være ABC til AB, D, E, F, G, H, I, J. Og så går du tilbake til C. Skjønner du? Så basically det samme som skjedde med meg. Tok meg 100 år, jeg fikk det til slutt. Det var en egen krig i seg selv. Jeg orker ikke å gå tilbake og tenke på det, jeg får traumer. Jeg går inn på dette som det står, du må lage 5 GIF i minimum for å bli partner. Jeg tenker, hva mener de? I løpet av det punktet her, jeg prøvde bare å lage 1 GIF. Skjønner du? Så det tok meg 100 år å lage én. Heldigvis så var jeg litt smart når jeg filmet. Jeg lagde masse forskjellig rart, skjønner du? Så det var alle mulige takes jeg gjorde i 100 år. Så jeg var heldig på den biten her. La meg vise dere. Se nå. Dette er brokeren min, ikke sant? Du ser avataren min er akkurat her. Den er ekstrem, ikke sant? Antall upload, 6. Og så ser du 998,7. Så, basically, jeg får 1000 i løpet av en time, det er ikke noe stress, men legg merke til hvordan jeg flekser det her. Men, i hvert fall, her er de 5 mest populære, og du ser liksom bro tar av med 300,000, og det minste er liksom den der, jeg skal ikke si hva den er, ass. Det får dere gjette, ass. Jo, hvor er min siste? Ja, den er ikke her. Anyways, når det er sånn bakgrunn som det her, så er det liksom transparent. Men jo, det var den. Det er kaos, ass. Jeg skal ikke lyve, ass. Hør, når jeg lagde de gifene her, jeg lagde dem bare sånn at jeg kunne bruke dem når jeg postet på YouTube eller et eller annet, skjønner du? Etterpå plutselig jeg ser det kaoset her. Det er evig takknemlig for alle sammen. Jeg skal lage flere giffer, og hvis du vil se en tutorial på hvordan du kan lage giffer, så var jeg faktisk ganske smart. Jeg viste dere hvordan jeg gjorde det. Så hvis du vil at jeg skal uploade den, let me know, og så ses vi neste gang. But I ain't got time to be wasted. And when I get it, you know they gon' hate it. Yeah, you know they gon' hate it. Know they gon' hate it.